Sit down. Not there. Not there. I got another job for you. You better not mess it up this time. Yes, sir. Come in. Hvordan er det? Sånn! Nei, sånn! Uff, bestikker noen til å forgifte mafian. Hei! Hei! Jeg kunne ikke
unngå å legge merke til lappen i skrivebordskuffa di. Slapp. Den som handler om å utrydde mafiaen. Hva en mafia? Hallo. Du jobber for mafiaen, du vet hva jeg snakker om. Hva er det? Kan jeg være med? Skal vi late som en stor dag? Ja. Ja, du skal få være med. Men ikke ødelegg noe. Vet han hva er inne i hans? De vet at vi skal drepe ham. Så vi må handle nå, før vi blir tatt. Password. Det er det menneskemannen som kommer. Password accepted.